Jeg heter Inge-Marie Heinzer og er jo fra Kjølling. Jeg har fire barn, to barnebarn. Jeg ser veldig mye på Visjon Norge når det er program fra Moldova. Måten som Visjon Norge driver sitt arbeid på, synes jeg er veldig bra. Det er veldig spennende, synes jeg, og at de også tar med seg seerne sine. At de kan få lov å være med ned og møte folka der nede, se hvordan ting er. Det tror jeg betyr utrolig mye, for det er ikke så lett å skjønne det før du kommer dit, hvordan ting er. Jeg kom i kontakt med Visjon Norge. Jeg hørte at dere skulle ha en tur til Moldova, og da meldte jeg meg på å være med på den. Den gangen her ble veldig spesiell for meg, fordi at de to siste årene så har vi støttet, eller hatt et fadderbarn, da, en jente som heter Vlada, som var den gangen 14 år, når vi fikk kontakt med henne. Da var hun på tuberkulosesykehus og har det vondt, og jeg har jo også besøkt det sykehuset som hun var på, og vet at der er det veldig, veldig dårlig. De har dårlig mat, det var dårlig utstyrt, det er ikke noen leker, ikke noen ting for ungene der. Så kommer Vlada, da, som hun heter, bort til Maria, som er kontakten vår, og så fortelte hun historien sin om at pappaen var alkoholiker. Han drakk mye. Han var ikke snill med hverken barna eller med kona. Og en dag som kona kom hjem fra jobb, så hadde han brukt opp alle pengene igjen som hun skulle ha til mat. Så hadde de begynt å slåss, tror jeg. Og hun hadde i hvert fall fått dyttet han, sånn at han datt og slo huet sitt, og han døde. Da ble hun hentet øyeblikkelig av politiet, og hun fikk ikke med seg noen ting når de hentet henne. Og barna, hun hadde vel en søster også, de ble bare plassert rundt omkring. Vi bestemte oss da for at vi skulle være fadderen til Vlada, så vi begynte å sende penger da, til Maria, så hun kunne kjøpe de klærne hun trang. Det var også medisiner som ikke de fikk på sykehuset, som vi kunne bidra med, tegnesaker, og vi spurte da også samtidig om det var noe vi kunne gjøre for mammaen til Vlada. Og Vlada hadde jo ikke hørt noen ting fra henne siden hun ble fengslet, så hun visste ingenting. Og så var det vel året etterpå der som jeg var med Visjon Norge igjen til Moldova. Og da hørte jeg at vi igjen skulle besøke det kvinnefengselet, men da var det kvinnefengsel i Chisinau. Jeg spurte i hvert fall Nikolai om det var mulig å få undersøkt om hun var der. Og det undersøkte han, og vi fikk greie på at hun var da flyttet til det fengselet vi skulle i. Ja. Da er vi inne her for. Gjennom vår tolk da, så fikk jeg spurt en av de andre innsatte der om det var ei med det navnet. Carla, som hun heter da. Om hun var der, og det var hun. Hun kom bort til meg, for det var noen som sa at det er henne som har spurt etter det. Og jeg da kunne formidle at jeg var da, hadde kontakt med datteren hennes, og det var meg som hadde sendt penger til litt hjelp og sånn. Og hun da tar rundt meg, og tårene begynner å renne, så er det klart det var veldig, veldig... Det var veldig gripende øyeblikk, og jeg var veldig, veldig glad at jeg fikk lov å møte henne og prate med henne, og
ja, håpe at hun kjenner også en nærere relasjon da, til meg. Så, ja, det var veldig spesielt å få møte henne og... Så Vlada ble jo kjempeglad når jeg møtte henne dagen etterpå og kunne fortelle at jeg har vært hos mammaen din. Jeg hadde med forskjellige ting til henne, det ble hun veldig glad. For hun har vilt, alt vi har gitt til Vlada har hun gjerne vilt gi videre til mammaen sin. Og hun holdt meg i handa fra jeg kom og til jeg dro igjen mange timer senere. Å være en del av det... Få hjelpe til med det som Visjon Norge driver med også er jo veldig stort, for det arbeidet er jo, det er jo stort og gjør jo kjempemye, så det er jo spennende å være med på det som sikkert gjør en stor forandring i hele landet der nede. Med det arbeid som da de gjør, de tar så mange gatebarn og gir de en utdannelse, gir de en kristen oppdragelse, altså... Det er jo kjempestort, så det er jo flott å få lov å bidra inn i det da.